Det vi skal snakke om i dag mødesnora, eller ridgelinen som det heter på engelsk. Og det den her. Den skaper heng i køya, sånn at det faktisk går an å ligge godt og fornuftig i køya. Så nå skal vi se hva en sånn mødesnor gjør. Det som greia med den her da, det at den lar køya få en sånn dop ned her, i stedet for at den blir helt stram. Nå skal jeg ta av denne her, så ser vi hvordan den blir seende ut. Sånn ser køya ut uten den. Da blir den veldig rett. Og da får vi ikke gjort det vi skal, nemlig å ligge skrått, eller på skrån da, eller på diagonalen. Noen liker jo å henge i en veldig rett køye, så da ikke dette her noe for dem. Men jeg liker å ligge på skrå, for da blir ryggen flat, og jeg føler at jeg har litt mer plass i køya. Nå ser du at køya veldig rett, så det den snora her da gjør, å skape saggen. Da blir køya mer i en bue, og det lettere å ligge på skrått. Men denne her snora bør jo ha en viss lengde, og det den lengden vi kan begynne med å prøve å finne ut. Lengden på en sånn mødesnor eller ridgeline skal være ca. 83% av lengden av køya. Dette for å skape det riktige henget da. Det jeg har tenkt å prøve på å prøve å få lagd den lengden uten å regne ut hva 83% av køya mi. Det vi skal gjøre da, nå skal jeg gjøre det i veldig liten målestokk. Vi tar dette tauet her, som da liksom 100% av bredden, og så tripler vi det. Da får vi 3 lengder. 1, 2, 3. Da vet vi hvor mye 33% Så tar vi sånn cirka midt på den. Da vet du hvor mye 15-16 Og da har vi kommet oss ned til 83. Så det vi gjør da, først så skal vi måle hvor lang køya Vi hekter den fast her. Så går vi hele veien bortover. Til vi har den på den siden som vi skal ha den på. Her blir det litt cirka greier, men det får så være. Nå har jeg 100% av køya her. Der 100%. Hvis jeg dobler den nå, så får jeg 50%. Men det jeg gjør, at jeg tripler den. Så der har jeg 3 lengder. Og da det jo 33, 66, 99, sånn cirka. Så da har jeg 33%. Så hvis jeg da går halvparten opp på 33, da vi på 15-16% som vi tar vekk. Og hvis vi tar bort 16 cirka fra 100%, eller fra 100, så får vi 83, eller 84. Så da ser vi sånn cirka midt på, ja, sånn cirka der. Så det der jeg nå skal knyte fast den andre. Den henger der borte. Sånn. Da knyter vi fast denne her. Siden jeg bare skal teste nå, så tar jeg bare en liten vanlig knute som lett å slippe opp. Hekter den fast her. Tar vi med den andre, og på andre siden. Og hekter den fast her. Da har jeg fått en fin sag. Det sånn cirka på 83%. Så det vi tester nå, det hvordan den å ligge i. Bare ta en pinne så den her ikke sklir ut. Sånn som du ser nå, så ligger jeg skrått i køya. Hvis du ser hvor køya går nå, så ligger jeg med beina ut på den siden, og så hodet ut på andre siden.
Da ligger jeg veldig fint og skrått og rett i ryggen og har det veldig bra. Så dette er måten da. Den tråden her nå, den skaper sag, så det er mulig for meg å ligge sidelengs. Og mye forklaring på veldig lite. Men det der da, det er at en sånn ridgeline, det følger som egentlig ikke med køyer, så det må man liksom lage selv da. Og da må man forske litt på nettet for å finne ut dette her. Og tilfeldigvis så kom du til min YouTube-kanal, til Skogfar. Og da kan jeg forklare deg dette her, noe som jeg har prøvd å finne ut selv med å leite på YouTube-kanaler. Da fører jeg arven videre. Ja, dette ble veldig bra ridgeline. Veldig bra mønesnor. Yes da. Her er vi da knyttet inn. Og så går den hele veien bortover. Til her, vet du. Her har jeg bare satt en pinne. Så denne her kommer jeg til å gjøre helt fast på en tur. Og så pakker jeg den inn sammen med hengekøya. Det som er fint med den snora nå da, det er at uansett hvor hardt den her blir bindet mellom trærne, så er det sag. Den her blir stram, men den sagger. Så saggen forblir, og det er den vi vil ha. Det er gøy å si sag, ikke sant? Eller heng. Du vet når ting sagger, ikke sant? Det er det vi skaper her. Noen ganger så er sag veldig bra. Ja, jeg vet om flere steder hvor sag er flott, men det tar vi ikke nå. Så nå skal jeg prøve å gjenskape min fantastiske utregning av hvor lang en mønesnor må være. Dette er 100%. Og så for å finne det vi skal ha, så holder det ikke med at vi tar 50%. Vi må ta 33%. Det har vi her nå. Dette er 33% av dette her. Så da har vi den. Sånn. Halvparten av 33, det er 16 og en halv. Så da tar vi sånn cirka halvparten. Sånn. Så er det der for mye. Så da blir det cirka halvparten av den tråden vi holder her nede. Den her, halvparten av den, cirka der. Så da er dette den nye lengden. Dette er da cirka 85-84 av full lengde, som er så langt. Var det vanskelig? Jeg synes det er litt vanskelig. Men det som er fint er at når du først har funnet lengden, som egentlig kan være akkurat hva du vil, for det kan jeg si nå til slutt, lengden kan være akkurat hva du vil, så lenge du ligger og har det godt. Men ligger du i køya di, og så finner du ut at jeg ligger trangt, eller at det her er at jeg ligger bøyd i ryggen, eller jeg har det ikke bra, da er det første svaret, du må ligge diagonalt, og for å ligge diagonalt, så må du ha heng i køya. Du må sagge litt. Så da er det opp til deg om du skal ligge godt eller ikke. Spør du meg når jeg er på tur, og jeg ser du henger uten mønesnor, så sier jeg alltid, det er fordi du ikke har mønesnor. Og du har ikke saggen din. Sag er bra. Da tar vi det en gang til. Dette er 100%. Da tar vi de sammen og får 33%. Så har vi halvparten av den snora her. Da tar vi vekk 15-16,5. Da sitter vi igjen med cirka mønesnorlengde. Nå ligger jeg her uten mønesnor, og da ligger jeg veldig trangt. Jeg må ligge rett, for jeg får ikke lagt meg ut på siden.
for da detter jeg ut. Som folk legger meg på siden, så detter jeg nesten ut. Og det er trangt, og skuldrene blir klemt inn, og jeg synes det er vondt. Så trikset, det her er jo ikke kult da. Og trikset er å få opp den møtesnora så fort som svint, og få en god natts søvn. Jeg kan henge opp mønesnora mi en gang til, med mitt lure mattetriks. Og så ser vi hvordan det blir, og så skal jeg ta et nytt bilde av hvordan jeg ligger da. Nå skal jeg finne ut lengden på mønesnor. Og vips, har vi seggen vår. Så nå skal jeg kaste meg oppi. Nå ligger jeg skikkelig godt. Den her er så stram som en kontrabass, men køya har det bra. Så nå ligger jeg på diagonalen. Rett og fin, ikke noe press i skuldra, og er klar for å sove. Så da ser du. Og nå har jeg hengt den køya opp veldig høyt opp på et tre da, og veldig stramme straps. Så jeg har gjort det verst mulig for meg selv, men den hjalp. Kjerringa med staven, høyt opp i Hakadalen. 8 potter rømme, 4 merker smør, solskinn og Kari Ola hadde før. Kjerringa med staven, høyt opp i Hakadalen. Ja. Nok tull. Ja da. Jeg har hengt meg alt for høyt opp. Jeg kommer ikke ned. Er det noen som kan hjelpe? Hallo?